Klokka er 10 på 10, og jeg har nettopp sittet og lagt inn musikk og sånn på videoen som kommer ut i dag, altså i går for dere. Jeg orka rett og slett ikke det i går. Jeg redigerte den ferdig i går, men jeg orka ikke å begynne å styre med musikken og sånn, så det gjorde jeg i dag nå. Og så skal jeg laste den opp mens jeg kjører Pia på jobb. Veldig rart at bloggen snart er ferdig. Allerede. Det har gått så fort og vært så moro. Men sånn, det er jo sånn hvert år. Det går fort og er alltid gøy. Men vi skal jo fortsette å vlogge. Det er jo ikke det. Så vloggmess på en måte fortsetter jo. Men dette med vloggmess, sånn, det er alltid koselig med julevideoer. Jeg syns det. Tida opp til jul er alltid veldig koselig. Jeg ser jo nå at vi har ikke satt i lyset på juletreet, men det begynner å bli en del pakker under treet. Se. Jeg tror 40, det er litt sånn, jeg tror det er sånn 30% pakker til Petter, 30% pakker til Pia fra meg, 30% pakker til meg fra Pia, og så er det liksom sånn 10% til mamma og bestefar. Nei da, det var bare tull. Men det begynner å bli en del, faktisk, og det er litt morsomt. Så her driver videoen og lagrer seg. Der, ja. Der driver videoen og lagrer seg. 22%. Så nå skal vi også få åpna opp julekalenderne. Vi har fått brev i dag òg. Det må vi få åpna. Gir opp. Ja. Open, open. Det her er da fra Kristine. Au! Sånn, ja. Så tusen takk, Kristine. Jeg kan sette den litt lenger bakover. Ja. Det gjør vondt i store tåa. Ja, men jeg sparka jo inn i sofaen. Hva er det? Oh my god. Først så har vi fått en lapp. Den står til Pia Guro. Jeg er veldig glad og takknemlig for at dere lager fine og koselige videoer på YouTube som jeg kan se på. God jul og hilsener fra Kristine. Men får jeg se? Oh my god! Er ikke den kul, eller? Det er jo helt utrolig! Så moro! Det ser ut som det har tatt lang tid. Herregud, det var fint. Tusen takk, Kristine. Tusen takk. Oi. Skal vi se hvordan skal vi gjøre det her, da. Sånn. For den her føler jeg vi må nesten ramme inn et eller annet sted. Vi må få kjøpt ramme etter jul. Den skal jo på veggen. Ikke, altså på ramma vår. Nei, fy søren, ass. Flink. Det er tid for kalender, og det er nå bare To. Etter at vi åpner, jeg, Rosa. Men etter at vi åpner i dag, så er det bare 2 luker til, så er vi ved jul. Holy moly. Yay. Den kalenderen her har vært en suksess, må jeg si. Så er det da tid for sjokoladekalender. Vet ikke hvorfor jeg ikke klarer å si det normalt nå. Og i dag så er det en som aker på en kjelke. Yay. Den er ganske stor. Enrich with the finest natural ingredients. Don't mind if I do. Pink grapefruit håndkrem. Yay! Skal den i veska? Ja. For det trenger vi alltid. Og nå har vi hele første linja her. Nature loving ingredients.
juicing body something. Ok. Men si, det er så få igjen. Man skulle seriøst ha på kalenderet til hele året, spør meg. Tia sin tur. Det er på 23. Det skal ikke. Nei, vi holder oss til dagen der. Ah, unicorn. Eugen, den kalenderen her har blitt så lett nå. Skal se, hvor er 22? Her. Oi, sånn. Den var svær. Og så hver gang da, så skal liksom den der... Oi, oi, oi. Hva er dette man tror? Det er hemmelig. Hårspray. Kult, og den var sånn fin reisestørrelse også. Ja, da kommer vi til å skli der. Den lukter godt da. Vi ser om vi blir millionærer da. Ikke at du kan bli millionær på den der, men altså... Hvis vi blir det på den her, så har vi gjort noe imponerende generelt, egentlig. You get my drift. Det hadde vært gøy å bli millionær, men... Do not show me the money! Det sa jeg forrige gang, da vant vi. Få se hva som skjer nå. Vi vant ingenting. Tight. Men vi fikk en sånn candy cane ting. Åh! Vi vant 50 kroner, for nå har vi fått siste candy cane. Ser du? Do not show me... Da har vi vunnet 200 kroner, tror jeg. Jeg tror vi... Har vi ikke tre sånne med 50, og så nå da 50 der? Jo. Yay! Nå har jeg vært og handlet litt. Jeg har vært og levert noen julegaver. Og nå skal jeg sette Pentatonix Christmas... Eller Pentatonix A Christmas? A Pentatonix Christmas heter den. Jesus, det var vanskelig å si. Men, skal jeg sette den på full guffe, og så skal jeg rydde litt videre her. Den sangen, eller sangen, hele den plata er så fin. Jeg har hørt på den hele går også. Så nå skal jeg holde på med det i noen timer, før det skjer andre ting. Da har jeg rydda rommet mitt til jul. De koffertene skal ut i boden. Ryddig. Her er det et fullstendig kaos. Holy moly. Men det gidder jeg rett og slett ikke å ta for meg nå, fordi at jeg er nødt til å sortere det. Det er mye produkter som jeg har å teste ut. Det er, ja, kaos. Vi bryr oss ikke noe med. Det er det jeg rer opp senga med. Så har jeg noe som skal kastes. Klær jeg skal prøve å selge i den sekken der. Og det er sikkert mer i skapet mitt også. Jeg må gå gjennom skapet en gang til. Der er den, altså for å være helt ærlig, så vet jeg ikke hva som er oppe med nøkken her. Dette er jo gamle bøker fra mamma eller noe. Oh, Harry Potter! Og dere ser ikke noen ting. Men ja, nei, så ting som må gås gjennom. Yay! Men, rommet mitt er så å si ryddig, hvis man ser borti fra det hjørnet der. Så det er jo morsomt. Jeg har gitt... Fantastic Beasts and Where to Find Them. Har fått hedersplassen der ved glossyboxveggen min. Mens jeg spiser litt lunsj, så skal jeg se på Kine sin vlogmas dag 20. Hun skal tydeligvis bake horn. Så det blir fint. Nå har vi spist god middag. Ja. Jeg og Petter lagde middag. Vi samarbeidet. Jeg må bli en video en vakker dag. Ja. Det må bli en video hver vakker dag, fordi det var veldig godt. Vi spiste... Vi lagde lammekjøttboller med pasta og hjemmelagd tomatsaus. Lagde vi til vårt i dag. Fordi, why not? Jeg hadde lammekjøtt der i fryseren, som jeg tenkte at kan være greit å bruke opp. Nå skal jeg bare pakke sammen litt ting som jeg egentlig også har gjort, og så skal jeg sove hos kjæresten i natt. Jeg... Vi begynner klokka 7 på jobben i morgen. Og da er det litt deilig å sove hos han, fordi det tar meg sånn 3 minutter å kjøre til jobb fra der han bor. I morgen er det lille julaften! Woop woop!
er gøy. Du må vise meg hva jeg fikk til jul av jobben. Ja. Pia fikk den her til jul av Lampemagasinet. Det er en sånn trådløs Bluetooth-høytaler, som du også kan ta telefonen på. Det er tydeligvis lys. Hei! Fancy. Hvis jeg trykker på den SOS-greia, så tror jeg du får sånn blinkelys eller noe. Da blir det party. Å nei, det er sånn Morse code-ting. Fancy. Ja, det er ikke gærent. Jeg er veldig fornøyd med gaven, for å si det. Jeg kjøpte de her på Rustad i dag, fordi etter nyttår så skal jeg begynne å organisere kjøleskapet. Men du skal begynne også, skal ikke jeg da? Jo, altså vi skal begynne. Og da røde sånne oppbevaringsbokser skal være frukt som er vasket og klare til å spises. Så trengte jeg litt forskjellig. Det kommer til å bli veldig kjekt for meg, som jeg kan bare ta med på jobb. Nettopp. Det har også kommet litt flere julegaver. Men hvorfor vi ikke denne jager det nå da? Ok. Den kofferten skal stå der, fordi den fikk vi av pappa i London, og det er liksom julegaven vår fra pappa, så derfor så har vi satt den bort ved treet, sånn at liksom den er med på det hele. Så det her blir veldig bra. Guro har dratt til Petter, og jeg sitter på sofaen og prøver ikke å sovne. Jeg er så trøtt, men jeg sitter og leser litt i knerten i stedet. Nå har jeg begynt på bok nummer 2, den her har jeg også lånt av Kine. Så jeg tenkte jeg skulle lese ferdig den her før jeg begynner på den juleboka. Men akkurat nå så sliter jeg litt med å holde øyet oppe, så jeg ligger her bare sånn små dupper, men klokka er bare 9:50. Jeg kan ikke gå og legge meg 9:50. Eller kan jeg det? Egentlig så er det bare dumt å ikke gå og legge seg når man er trøtt. I hvert fall, jeg er sånn, for jeg må ikke gå og legge meg hvis jeg, altså sånn som nå da, når jeg blir kjempetrøtt, og klokka er 9:30. Og så blir jeg sånn, nei, det er alt for tidlig å gå og legge seg, så jeg går ikke og legger meg. Og så ender jeg opp med å bli våken igjen, og så får jeg ikke sove før sånn 1-2. Så egentlig så er det bare idiotisk at ikke jeg går og legger meg. Men. Kan ikke være lur hver gang. Vi har ikke fått filmet Plan With Me for den uka her, for jeg har bare rett og slett ikke hatt tid. Jeg tenkte at jeg skulle se om jeg kanskje kunne fått filmet en sånn... Jeg vet at hun som driver den Etsy-butikken Scribble Prints Co., hun vet jeg at gjør det innimellom at hun planlegger på en måte når uka er over, for da vet hun hva hun har gjort og sånne ting. Så jeg lurte på om jeg kanskje kunne gjøre det i stedet. Ellers er det jo en uke til i året, selvfølgelig, så jeg kan bruke det julesettet på siste uka. For jeg har ikke kjøpt noe nyttårssett eller noe sånt nå. Men det har bare ikke vært tid til å få filmet Plan With Me denne uka her, for nå har det gått i ett. Men nå har jeg juleferie! Yay! Det er fortsatt veldig mye som skal ordnes i morgen, men jeg skal ikke på jobb i hvert fall. Så i morgen så skal vi få filmet Glossyboxen med mamma blant annet. Og så må Guro og mamma filme en intro til videoen som kommer på søndagen. Og så er det julaften på lørdagen. Det er liksom... Nå så er det en hel dag igjen, og så er det julaften. Det er julaften snart. Gleder meg. Det er mye pakker under tre i år. Det var ikke så mye pakker i fjor. Strømpa til Petter henger klar på kommoden som TV-en står på. Og en hel haug med pakker. Klokka er 12:15. Og jeg har nettopp tilbrakt de siste... Ja, 2 timene så si nøyaktig på sofaen, og leste ut knerten. Den har jeg nå lest på 2 timer. Lest det hele. Fordi her er boka Når knerten gifter seg, og jeg husker, det er morsomt fordi at jeg husker så veldig godt noe av det fra når jeg var liten, og de bøkene her ble lest til meg. Så det er visse deler av boka som jeg blir sånn, ja, det her husker jeg faktisk. Og så er det andre deler som jeg ikke husker i det hele tatt. Men jeg tror jeg skal redigere vloggen og gå og legge meg, for at nå er jeg trøtt.
Jeg er ikke så trøtt som jeg var i stad, men jeg er trøtt. Så jeg tror jeg skal prøve å være flink og gå og legge meg når jeg blir trøtt, sånn at jeg ikke våkner igjen. Men vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Natta!